Har de forlatt oss, eller har vi forlatt dem? Eller vi har forlatt dem. Vi lar dem løpe rundt og være stresset uten at vi er på det. Det gjør ingenting. Vi har ingenting. Nei, vi har null. Vi har ingenting. Vi har bilder av dem, og det er det. Altså, de er sikkert flinke ute i naturen, begge to. Jeg tipper på at de sitter på en annen hytte, og så går de fra hytte til hytte. Langt fra nettverk, langt fra telenet. Ja, proviantert lenge før. Alt er planlagt. De har det så fint. De koser seg i naturen. Greit, da. Når du har MacGyver med på tur. Det er jo så fint, da. Så er det kaffe. Ser du? Slær han oppi med en stødig hånd. Ja, her er din her, Kristian. Har du et mysilt kaffe? Ok, Oddbjørn, jeg har bare lagt inn litt spor til etterforskerne. Var det, ja? Ja, det er subtilt, ass. De skal jobbe for å få det som spor. Men vi var jo så freidige, du og jeg tok et par øl her i går. Ja, ja. Eller var det tre? Tre, faktisk. Tre var det, ja. Så jeg satte en lapp her. To desperate karer på rømmen stjal tre øl fra dette skap. Da skal de lete et stykke, da, før de finner det sporet der. Lille peke der. Hvordan tenker du, Petter, dagens gjøremål? Altså, det er jo bare å komme seg vekk herfra fort som tilfelle, så er jo det et viktig poeng. Vi trenger egentlig ikke dra så langt, men så lenge vi bare finner et sted som ikke er sporbart. Nevlunghavn er første målet. Ja, så bruker vi Jens Christian litt nå. For han er jo lokalt kjent og butner der i mange år. Og, ja, det er kult. Og kjører mye båt. Ja, veldig mye båt. Hallo! Oddbjørns venn Jens Christian kommer med båt for å frakte gutta videre på flukten. Hallo, hei, Petter. Jens, hyggelig. Hei, hyggelig. Kom, Bjørn. Hei, hva, gutta? Det er strålende. Petter, skal du ha øl? Øl? Ja. Øl, vet du. Ok, takk. Yes. Wow. Det er sant det skal være. Det er sant det er på havet, det er ikke det. Jeg liker å ha det hyggelig, men jeg liker også å jobbe og gjøre fornuftige ting og alt det der. Men det der å kose seg, jeg vet ikke hvordan du er på kosefronten, men jeg håper vi kan ha det litt hyggelig underveis. Jeg er veldig, veldig glad i å kose meg. Ja. Vi har det fint. Ja, det er veldig fint. Tror du ikke kjører over pokter? Ikke kjører, takk. Det er saltmat og søtmat. Og penger. Du, har ikke tilfeldigvis mulighet til å bomme oss en litt penger? Vi kan ta det senere, men kanskje du kan ha det litt sånn i bakgrunnen? Jeg er jo sånn gutten med gullbuksene, så jeg har det sikkert. Gutten med gullbuksene? Nei. Det lå det krølla en liten... Rull. Liten rull. Ja, nå har vi... 2000 kroner. Ja, nå drar vi til Nemlinghavn. Hva skjer i Nemlinghavn? Nei, da, så skal vi få tak i en fisker her, så få tak i noe skalldyr, og så har jeg gjemt unna noe hummer siden hummersesongen, som vi også kan fytti rakke. Okay. Okay. Er det gære? Da er vi opp til meg og få litt fart. Åja, vi er nær, ja. Jeg trodde som sånne pensjonerte skiløpere, de liksom ledde på tørre skalker og jogget litt rundt i skogen og sånn. Du har jo sånne jetset liv som åpner seg her. På den røde bygningen der. Ikke den store der? Den røde der, nærmest her. Ja. Der står losegreia der. Der er et kamera. Ok, der må hjemme oss. Det er en rund ball som står på der. Det må hjemme oss for. Og så får du heller rope når du er forbi den, at ja. Oddbjørn kan komme opp da. Det kan jeg gjøre. Hvis han skal hente rekker, er det det? Ja, Oddbjørn skal fremme i bøvene hente rekker. Ok. Ok, Oddbjørn, da går vi ned. Da stikker vi... syns. Og så når du går opp, da, Bjørn, så må du ha litt blikk for det kameraet, da. Du så et nytt kamera? Det er kamera der også. Ok. Ja, nå passerer vi kameraet. Nå passerer vi kameraet. Nå, Bjørn, nå kan du komme opp, da, du. Nå kan du komme opp. Der ligger rekkfabrikken, ja. Her, vi går inn på Nemlinghavnfisk. Gå bare frem i bøven. Og så ikke vis ansiktet ditt. Her står en bjørnemann. Bjørnemann! Det var ikke her jeg hadde bestilt reker. Ja, vi gjorde det. Ja. Her er bestilt reker, da. Det er en moro. Det er en trivelig, da. Tusen hjertelig. Korsi, hilse på deg. Inn og hjemme seg.
Sånn. Reker der. Her. Og nå kjører vi. Nå kjører vi innover til Mancave. Nå er det trygt. Er det trygt nå? Ja, bortsett fra skuelystene folk, da. Ja, ikke så mye folk her nå. Så bare stikker vi inn i hula di. Det blir bra. Ja, ja. Jeg tror vi klarte å komme oss altså helt fra havet og inn og hente reker og komme oss inn hit uten å bli observert i noen nevneverdig grad. Det var noen naboer som ville på skula litt, men ja, kameraen unngikk vi i hvert fall. Skål. Ja, fy fader. Oi, verden farer godt med oss, synes jeg. Ja. Viktig. Ja. Så det tenkte jeg nå etter vi hadde spist da, så tar vi båten og så lunker vi litt videre da. Okay. Og, så fikk dere hilse på Linda da, som jobber på Fares Spa da, så der tenkte vi skulle ta fikse en sånn lite suite til dere. Så dere får... Får du ikke litt av et akkurat hos oss? Dere får vaske dere litt. Og, på forespann? Ja, ja. Nei, du er den. Skål, jeg har skått godt. Det blir vi. Nei, men du må ta siste. Ja, sa jeg det. Ja, ja, da har dere et par gangmuligheter. Ja. Et kan dere vasse inn, eller så kan vi gå via strandpromenaden, eller så kan vi gå inn nødutgangen. Hvor er det? Der det ikke er kamera. Ja, da tar vi nødutgangen. Nødutgangen. Ja. Den fineste smitten vi har. Pizza-smitten? Ahem. Ok. Nei. Ok, et døgn her, Petter. Ja. Nå setter på meg. Hva venner er det du har, Albjørn? Vi har egen kjøkkenkrok her, ja. Så da serverer vi middag i kveld her. Ja. Og så frokost i morgen, så slipper dere å mingle rundt og bli sett. Det er vi i dag. Alt er i varetopp. Spesielt overraskelse til dere. Ja, det er ja, for nå har vi jo. Som om ikke dette var. Rett under oss er det noe som heter spa, ja. Ja. Så dette rommet har en egen trapp direkte ned til spa. Så jeg har stengt av spa-øya fra 8 til 10 i kveld. Georgie kommer og gir dere massasje. Og dere kan også hoppe rett ut i sjøen om dagen. Fortsatt liksom skjerven og... De er jo bare hytte med proviant, vet du. Ja, de koser seg, det. Ja, de ligger i sola ved et vann og fisker. Ja. Dette var deilig, Petter. Åh, gud. Så det var en fjordsauna her. Oi, der ble det duggatt på rinsa, gitt. Duggatt? Ikke alt det, da, men. Det er bare dugg, faktisk. Oi. Men hva er her? Kutt!